Kjempefint. Hei og god morgen alle sammen. Velkommen til SIENs webinar om innovative modeller og nye metoder for fremtidens miljøløsninger. Jeg heter Laila White. Jeg er fungerende forskningssjef i NINA Oslo. Det er Institutt for naturforskning, altså NINA. I dag skal vi ha en knippe forskere som skal vise dere hva de jobber med og utvikler for å fremstille kunnskap på nye måter, og bruke metoder og teknologi for å vise kumulative effekter av menneskelig påvirkning og andre faktorer på naturen. Verden er jo i en rask endring med klima- og naturkriser, og dette krever iverksetting av gode tiltak og godt kunnskap for å vurdere hvordan vi skal gå fremover med politikk og forvaltning og næringsutvikling, hvordan vi bor og lever. Hvordan vi vurderer dette for naturen og oss, det er veldig vanskelig å si når det er så mange forskjellige datasett og muligheter med kart og sånt, men våre forskere koker dette ned til å svare på litt store spørsmål og fremstille det på en måte som vi kan alle skjønne. Før vi begynner skal jeg si litt om det praktiske. Vi tar opp dette seminaret som blir tilgjengeliggjort på SIENs sine websider senere. Det går litt i norsk og i engelsk, avhengig av hvem som presenterer. Og så samler vi opp spørsmålene i Q&A-funksjonen som er på Zoom her, og tar det på slutten. Og siden vi kommer ikke til å ha tid til å svare på alt nå, så kan dere også sende spørsmål til forskerne senere. Og så skal vi være ferdig til klokken 10. Første presentasjon er fra Ola Disrud, seniorforsker i NINAs hovedkontor i Trondheim. Vær så god, Ola. Takk for det. Som Laila sa, mitt navn er Ola Disrud. Jeg jobber på avdeling for laksefisk i Trondheim. Og så kommer vel presentasjonen opp her nå. Ser det bra ut der? Vi ser den ikke. Du må bekrefte deling. Fortsatt ikke noe? Nei. Ikke ta den herfra. Jeg har ikke noe. Jeg kan ta den herfra hvis du vil det. Ja, jeg ser ingen mulighet for å bekrefte noe deling her, men så er veldig fin ut fra min side. Nå ser dere. Nå ser du den. Er den bra? Du, ser du nå, eller ser du min? Jeg ser presentasjonen nå, ja. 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 Jep. God morgen, som sagt. Jeg skal starte dagen med å si litt om hvordan vi kan forutsi effekten av ulike forvaltningstiltak på en laksebestand. Og det her er et prosjekt for Miljødirektoratet, og vi har også et litt bidrag her fra Veterinærinstituttet. Kan du skifte? Det gikk litt langt der, ja. Aller først litt om laksens livssyklus, for de som ikke kjenner den så godt. Hvis vi starter nederst til høyre, så gyter den i ferskvann, i elv. Senhøsten til vinteren, eggene ligger i grusen over vinteren. Den er yngel og ungfisk i elv, sånn mellom 2 til 6 år kanskje, avhengig av vekst. Til sjøen. Reiser ut til sjøen, er der mellom 1 og 3 år typisk. Kommer tilbake og gyter. Så det er livssyklusen. Laksen lever i miljøer som kan ha stor
miljøvariasjon, noe som påvirker både vekst og overlevelse, tidspunkt for kjønnsmodning og reproduksjonen. Og denne store miljøvariasjonen sammen med ganske vide aldersfordelinger for smolt og gytefisk fører til at laksinnsiget, den gytefisken som kommer inn til elvet ditt år, kan variere mye mellom år og mellom vassdrag. Neste. Når reguleringer av fiske skal planlegges, så gjør vi jo det før sesongen begynner, før vi på en måte har kunnskap om denne miljøvariasjonen. Forvaltningens første prioritet er at gytebestandsmålet skal nås. Gytebestandsmålet, det er da hvor mange fisk som skal være igjen etter at fisket er avsluttet, for å sikre at vi har maks rekruttering av ungfisk. Neste. Verktøykassa til forvaltningen når det gjelder sesongreguleringer, det er at du kan innkorte sesongen hvis du ønsker at det skal fiskes mindre fisk. Begrense innsatsen. Du kan gjenutsette fangst, typisk at hunnlaksen settes ut igjen for å sikre maksgyting, og forskjellige kvoter som begrenser hvor mange fisk hver enkelt fisker kan ta, eller kombinasjoner av disse. Neste. Hvordan velge reguleringstiltak? Det kan selvfølgelig prøve å feile i elv. Alternativt skal vi teste ut effekten av alternative tiltak i datamaskin ved å simulere forskjellige reguleringer og fiskesesong. Mindre kostnader, vi kan sammenligne forskjellige reguleringsalternativer, og vi kan vise hvilken kunnskap som er nødvendig for å kunne velge rett tiltak. Og det var egentlig hovedformålet med denne øvelsen. Det var på en måte å vise hva slags faktorer eller forhold ved bestand og elv som har betydning for hvordan reguleringstiltaket fungerer. Neste. Det her er et simulert innsig i en mellomstor bestand over 30 år. Så kan variere mellom 400 og 800 fisk per år. Aldersfordelingen kan variere ganske mye. Det er nede, panelet nede til venstre. Ensjøvinter, tosjøvinter og tresjøvinter, det sier litt om størrelsen på dem. Og kjønnsfordelingen, som er viktig for bestandsdynamikken, kan også variere. Andel hunder kan ligge mellom 40 og 60%. Neste. Så det vi gjør, det er å simulere en fiskesesong. Så vi setter opp en laksebestand. Hvor mange de er, når kommer de på elva, hvor store er de, hvor bitevillige er de. Bitevilligheten er en viktig parameter her, avhengig av hvor lenge de har vært på elv, avhengig av miljøforhold under fiske og så videre. Så har vi fiskerbestanden. Hvor mange fiskere har vi, når fisker de? Fisker de bare under fellesferien, eller vet de litt når laksen kommer, sånn at de intensiverer fiske da? Hva slags redskap bruker de, og hvor dyktige er de? Så det her har litt betydning for fangstsannsynligheten for en fisk. Når vi har laksebestanden og fiskerbestanden, så simulerer vi fiske under ulike reguleringer, og vi ser om vi når gytebestandsmålet. Hvor mange sitter vi igjen med etter at sesongen er ferdig? Neste. Tidspunkt for oppvandring har mye å si her. Hvordan den ligger i forhold til fiskesesongen, fiskerinnsatsen, og hvordan bitevillighetsutviklingen går gjennom fiskesesongen. De gule og oransje linjene her, de illustrerer hvordan tresjøvinterne kommer. De store fiskene kommer typisk tidligst. Hunner, heltrukne linjer, hanner, stipla linjer. Hunnene kommer litt før hannene. Torsjøvinterne, de mellomstore laksene, de grønne linjene, de kommer litt etter hvert, og så kommer smålaksen til slutt, de blå. Smålaksen er ofte hovedsakelig hanner. Neste. Så da er det her en illustrasjon på en fiskesesong og resultatet etter den. Det er litt mange linjer her, så jeg skal ta dere litt rolig gjennom.
X-aksen er kilo hunnfisk i innsiget, de som kommer inn før fisket er gjennomført. Y-aksen er kilo hunnfisk i gytebestanden. Så vi fokuserer på gytebiomassen kilo hunnfisk. Det er direkte oversettbart til antall egg som legges i under gytingen. Den tjukke horisontale linja kan illustrere gytebestandsmålet. Hvor mange ønsker vi å sitte igjen med etter at fisket er ferdig? Alle linjene på skrå viser forskjellige reguleringer av fiskesesongen og hvordan gytebestanden går som en funksjon av hvor mange kilo hunnfisk vi har i innsiget. Svart linje, som står som uregulert her, egentlig er det en standardregulering da, med en standard lengde på fiskesesongen. Da ser vi at har vi under middels innsig, så ligger vi under gytebestandsmål. Så her trenger vi en viss regulering for å være sikker på at vi alltid kommer over. Hunnlaksfredning, HF i legenden her i plottet. Vi har tre alternativer. Det kan gjennomføres hele sesongen, fra sånn cirka midt i sesongen, 15. juli, eller den kan gjennomføres fra 1. august. Nei, ja, 1. august. Det er punktlinjen. Og et ekstra element her, det er at for at hunnlaksfredning skal fungere, så forutsetter vi at fiskerne klarer å kjønnsbestemme fisken rett. Og det er ikke alltid tilfelle. En god del hunnlaks som feilklassifiseres som hannlaks, og dermed avlives i stedet for å gjenutsettes. Så de blå linjene, der antar vi at de klarer å kjønnsbestemme. På de røde linjene så antar vi at det er en viss feilsannsynlighet for kjønnsbestemmelsen. Så den svarte, uregulerte standard fiskesesong, det er referansen. Punktlinjene, de to hvor vi starter hunnlaksfredningen fra 1. august, har knapt noen effekt. Da har all hunnlaksen kommet til fiskesesongen. 1. august er også ganske sent i sesongen, og den får minimal betydning. Så det er alt for sent å starte hunnlaksfredningen. De stipla linjene fra 15. juli, vi får en litt bedre effekt av det, spesielt hvis vi antar at fiskerne klarer å kjønnsbestemme rett. Hvis de ikke gjør det, den røde stipla linja, den er jo knapt bedre enn uregulert den også. Så vi må over på en full sesong med hunnlaksfredning for at vi stort sett alltid skal komme over gytebestandsmålet. Men vi ser en stor effekt av feilklassifiseringen. Så det at fiskerne ikke klarer å kjønnsbestemme fisken rett, det har stor betydning for hvor effektivt hunnlaksfredningen skal være. Neste. En kjapp oppsummering. Fordelene. Kan se på effekten av ulike reguleringer uten å påvirke bestanden. Vi kan teste hvor sensitive resultatene blir for forutsetningene våre, blant annet forutsetningen om at de faktisk klarer å kjønnsbestemme. Og det viser hvilke forhold ved bestand og vassdrag vi må ha en viss kontroll på for å kunne velge best regulering. Neste. Og kunnskapen som bør være på plass, det er da hvordan sjøoverlevelse og kjønnsmodning varierer mellom år, som gir variasjon i antall og alders- og kjønnsfordeling på innsiget. Hvordan denne tiden for oppvandring varierer, hvordan den ligger i forhold til fiskesesongen og fiskerinnsatsen. Hvordan laksens bitevillighet kan variere avhengig av miljøforhold og andre faktorer. Fiskerinnsatsen, hvordan den varierer gjennom sesongen. Og for eksempel om fiskerne endrer på den etter regulering, sånn at noe av hensikten med reguleringen kanskje faller bort. Fiskernes dyktighet, hvordan den varierer. Er det stor variasjon der, så har det betydning for hvordan du for eksempel setter opp kvoteordninger. Og hvor flinke fiskerne er til å kjønnsbestemme laks, som er kritisk for at hunnlaksfredningen skal fungere som ønsket. Så da var jeg ferdig med min presentasjon.
spørsmål kommer til slutt. Takk, Ola. Det er ingen spørsmål i chatten, så jeg tenker vi kan gå videre. Og så kan vi eventuelt ta spørsmål på slutten der. Så kjempefint. Neste forsker som skal snakke nå, det er Vegard Bakstuen, som jobber med noen veldig spennende metodeutviklinger på, som bruker dyplæring og AI for å gi oss bedre økologisk grunnkart. Da er du klar, Vegard? Ja, jeg håper alle du ser skjermen min nå, og at alle gjør det. Så kan jeg sette i gang. Jeg heter Vegard Bakstuen, jeg seniorforsker i NINA med hovedkontoret i Oslo. Jeg egentlig økolog, vegetasjonsøkolog, men jobbet veldig mye med GIS og fjernmåling. Og med det, når utviklingen som skjer i dag på dette med kunstig intelligens, så det en veldig naturlig del å inkludere det en del av arbeidet med GIS og fjernmåling og kart. Så jeg skal gå gjennom en par tre eksempler i dag, som det vi har jobbet med de siste årene. Så jeg bare begynner et sted. I 2010 kom det ut en bok fra en som heter Chris Bishop, og han stilte da spørsmålet, er det mulig at en computer kan si forskjell, eller se forskjellen på en hund og en katt? Og det egentlig startet da epoken med dyplæring i cirka 2010. Kunstig intelligens har egentlig vært i stede helt fra starten på computerne fra 50-tallet. Jeg har selv noen gamle Donalder hvor onkel Skrue bruker sånne store datamaskiner for å prøve å skaffe seg mer penger. Og det er sånn historie fra 60-tallet som man har jo alltid tenkt på at datamaskiner kan svare på ting, men når man har sett på ChatGPT og sånt i dag, så ser man at det går faktisk an å stille spørsmål og få svar. Om man ikke blir millionær, men det er i alle fall verdt en sånn utvikling. Tidlig i år så skrev vi en artikkel på dette her med våtmark. Vi visste at våtmark var dårlig kartlagt i Norge fra før, og vi tenkte at det kanskje kunstig intelligens skulle hjelpe oss med på veien for å få et bedre kart. Så jeg skal ta dere litt gjennom tankegangen og metodene vi har brukt for det. Et viktig ord i maskinlæring, dyplæring, er det som heter annotering. Dere er kanskje sikkert kjent med Artsoraklet. Man kan ta mobilen sin og gå ut på tur, ta bilder av en sommerfugl eller en blomst og få svar på hvilken art det er med en viss sannsynlighet. Men bak det så ligger da annotering, at man må sitte og da klassifisere bilder på bakrommet og si hva som er hva, og så lære modellen. Nå skal jeg drive med våtmark, og da hjelper det ikke å ta bilde av en liten myr. Jeg trenger da også få et kart over hele Norge, og da må man over på noe som heter segmentering. Hvis man ser på disse personene, disse to bildene under der, så er det semantisk segmentasjon som jeg har brukt. Altså jeg har ikke prøvd å skille mellom ulike typer myr, sånn som til høyre bildet med ulike personer, men jeg ville da lage en maske på myr eller våtmark. Men det er også mulig i fremtiden også prøve å skille på ulike våtmarkstyper. Så sånn ser det ut når jeg sitter og annoterer i GIS. Jeg tar utgangspunkt i hva som er eksisterende kart, N50-kart. AR5, det er Nibio sine kart for myr. Og så går jeg gjennom da områder vegg til vegg for å se hva er myr, hva er ikke myr. Og så trener jeg modellen opp etter det. Så det her er litt sånn
teorien bak det da, jeg vet ikke om så godt det synes, men det er to grønne prikker på den katta, og den to grønne prikker på den hunden. Og hvis man bare tar ett piksel fra ett av de dyrene, og ser på hva er verdien i den, så er det da nesten umulig å se om den egentlig kommer fra katten eller hunden. Og det var der vi var før 2010, da Bishop sa at det var vanskelig å skille disse to. Men så kom da dyplæringen, hvor vi da ikke bare ser på enkeltpiksler, men vi lager oss en kernel, altså en firkant, hvor det ofte kan være 128 ganger 128, eller kan være 32 ganger 32, men da snakker alle pikslene sammen med hverandre, og så sier de hvordan, hva inneholder du, og hvordan ser formen ut, slik at da er det mye enklere å se, er dette formen av en myr, er det formen av en hund, eller formen av en katt. Og dyplæringen går på at vi har 10.000-vis av sånne bildeskips, og det tar veldig sånn kraftig prosesseringskraft. Så det er derfor man ikke har fått utviklet det før nå, før vi har fått sånne store maskiner som kan gjøre dette her. Det som er kjernen i dyplæring er noe vi kaller convolutions, og det er noe jeg best kan forklare med hvis de som er på Snapchat. De vet også man går med å filtrere bilder. Man kan lage morsomme neser eller hår eller sånt på folk, og det er egentlig det dyplæringen gjør også for å få se mønstre i ulike skalaer. Den driver og med filtre. Og det jeg har brukt er noe som heter UNET, og det er egentlig en skalering opp og ned, hvor man ser mønstre på skalaer, og så driver man med ulike filtrer. Så det er veldig sånn prosesserings... tar godt med tid da. Så over til myr. For å finne myr i Norge så har jeg brukt LIDAR, og så har jeg brukt Sentinel satellittbilder. Og da har jeg først og fremst fokusert på høstfarger, fordi i alle fall i fjell så er det mye enklere å se forskjell på våtmark og andre naturtyper når det er skikkelig høstfarger i fjellet. Dette er områdene som jeg faktisk har kartlagt vegg til vegg ved å ha vært ute i felt eller ved å se på eksisterende kart og sitte med flyfoto. Så ut fra disse områdene her så har jeg da lært modellen alt annet, at den skal lære seg myr alle andre steder i Norge da. Og jeg har jobbet da i skyen. Jeg har brukt Colab og et program som heter TensorFlow. Det er egentlig Google som har utviklet det her, og det koster litt penger fordi at det er så store operasjoner som skal gjøres, men man kan få et abonnement som da passer til den arbeidsmengden man selv har. Det har vært veldig viktig, og det er viktig når man klassifiserer satellittbilder og andre ting, at man har bakkesannheter og kan kvalitetssikre det man gjør. Og Miljødirektoratet har et sånt stort overvåkningsprogram nå, som heter ANO, hvor vi har da 1000 tilfeldige punkter, flater i Norge med 18 punkter i, som vi kan bruke til bakkesannheter. Og for å teste min modell for våtmark i Sør-Norge, så har jeg da i 2022 nesten 5000 sånne punkter hvor jeg kunne teste min modell. Og for å ta litt sånn statistikk da, AR5 er 1-5000 kartlaget for myr i Norge utviklet av Nibio. De har da ikke kartlagt på fjell, de har bare kartlagt der det er økonomiske interesser. Og de har jo ikke kartlagt våtmark med tanke på at det bare skal være våtmark. De har jo kartlagt med økonomiske interesser. Men for oss som er interessert i karboninnhold og myr i Norge, så har jeg kartlagt etter noe som heter N1, norsk naturtyper i Norge. Men AR5 da treffer ca. 46% riktig i forhold til ANO. 1-5000 treffer 42,
Mens den våtmarksmodellen som vi utviklet traff da 90%, så det betyr at vi fikk en bedre våtmarksmodell, myrmodell for Norge, med bruk av kunstig intelligens. Og det stemmer litt overens med tidligere publikasjoner, fordi at 1-50 000 kartene som vi har i dag, de har bare 5,8% myr over Norge, men ANO sier at det skal være en 12-13%, og vår modell sier for Sør-Norge 12,7. Og du ser litt på forskjellene. Vi fant hvor det var mer myr og hvor det var mindre myr. Og da ser vi det store fjellområder og på Vestlandet hvor modellen vår sier at her er det kartlagt for lite myr i Norge. Og så ser du på Østlandet, Kristiansand, Stavanger, at der har vi nok ødelagt en del myr. Slik at der er det faktisk vise kartene i Norge per dag for mye myr. Så har jeg lagd en annen versjon av Nord-Norge, som har kommet nå på plass i høst. Og da har jeg fått et nytt arealestimat for åpen myr i Norge, og vi er nå da på 11,6% av landarealet er det. Skal bare avslutte med et par andre publikasjoner. Jeg jobbet litt med en doktorgradsstudent på NTNU og NGU, og vi har sett på om det var mulig med kunstig intelligens og så se på noe av det viktigste man gjør når man skal kartlegge geologi. Det å skille mellom hvor man har fast fjell og hvor man har sedimenter. Så vi gjorde det på samme måte. Vi annoterte og prøvde oss med en modell på lista. Og den ser du her, og den er også blitt publisert. Det vi klarte riktig er fargene grått og grønt. Så er rødt der vi sier at det skulle ha vært fast fjell, men det er ikke fast fjell. Og da ser du at de som er kjent på lista ser at vi faktisk har klart å blande inn flyplassen. Så det er noe vi må jobbe mer med da, for å få den modellen her til å bli bedre. Men vi traff ganske bra, og vi håper at vi kan få midler til å utvikle dette her, slik at vi kan lage et sånt kart for hele Norge. Og så det siste er at vi har sett litt på økologisk tilstand i myr, og det her med grøfting kan kunstig intelligens si hvor man etter krigen har grøfta våtskog og myr. Og det tror vi at det fungerer. Nå har jeg en liten animasjon her etter hvert. Så vi har laget en dyplæringsmodell, kunstig intelligens, for å finne og oppdage grøfter. Og vi har prøvd oss fram. Kommer en animasjon her, og vi ser at den der dyplæringsmodellen vår, den klarer å treffe grøftene ganske så bra. Så det er veldig mye man kan bruke kunstig intelligens på. Så, men det tar en del tid å annotere data. Så her er referansene til artiklene, og inni de artiklene så ligger også en innsynsløsning som man kan gå og se på sine områder og se om myrmodellen for eksempel treffer der det er myr på rundt hytta eller hvor dere er kjent da. Så det er nok fra meg. Tusen takk. Kjempefint, Vegard. Det er jo veldig viktig å få bedre kunnskap over hvilken natur vi har, hvilke endringer det har vært, og ikke minst hvilken type tilstand den har nå. Så veldig spennende arbeid. Og vi ser jo at det er veldig mye etterspørsel etter sånn type informasjon og oppdaterte kart. Veldig bra. Vi ligger litt foran skjema, men det er kommet inn et spørsmål her fra Gunn til Vegard. Ser du den, Vegard? Skal jeg lese den? Jeg leser den, du. Skal vi se. Jeg kan sikkert få den opp her. Skal vi se. Tror du det er langt fram, /mulig, å få skilt ut produksjonsskog med god nøyaktighet?
Og spørsmål nummer to, hvordan vurderer du kvaliteten på AR50 versus AR5, det beste som vi har som grunnlag så langt? Ja, det er to spørsmål. Det første med produksjonsskog, det er sikkert mulig, men da trenger man å ha gode data for å trene modellen på. Så jeg har ikke prøvd det, men nå har vi samarbeid med Nibio og Kartverket for å gjøre våtmarksmodellen enda bedre. Så om Nibio, som har hovedansvaret for dette med produksjon, synes det er spennende det vi gjør i det prosjektet, eller hvis vi får det prosjektet, så kan det hende at vi vil prøve oss på det. Men det er litt avhengig av at noen tar seg god tid til å prøve å trene en modell. Når det gjelder kvaliteten på AR50 og AR5, så er det jo sånn at det er lagt ned veldig stort arbeid på begge datasettene. AR5 er jo bare kartlagt der det er økonomiske interesser, slik at det er under tregrensa. Og AR50 er jo faktisk da heldekkende. De er ikke så verst, men de er ikke prioritert i fjell, blant annet. Og så ser jeg på Vestland og sånt, og at dette med grunne bakkemyrer og sånt, og det er kanskje ikke så godt kartlagt. Men vi har som sagt da et samarbeid, Nibio, Kartverket og NINA i fremtiden. Vi har søkt forskningsrådet, og vi håper at vi skal klare å dra i land det prosjektet, og så få det der til å bli bedre for alle datasettene da. Veldig bra. Laila, jeg ser ikke bildet av deg. Jeg vet ikke om du har slått av. Beklager. Der kom den. Jeg har nok litt. Der er du, ja. Ja, det er viktigere at de ser forskerne enn meg, tror jeg. Men det er bra. Supert. Men tusen takk, Vegard. Veldig spennende. Her er det mange muligheter, og veldig godt spørsmål om skog. Jeg tror det ligger noen gode kart og kunnskapsgrunnlag der også. Landskogstaksering og så videre. Så ja, mulig å videreutvikle. Og det er det også andre som ønsker å gjøre. Men her er det varierte tema, så nå nærmer vi oss tiden til å gå over til neste person som skal presentere, og det er Kate Leighton-Matthews, som skal presentere MARSIS, et rammeverk for å vurdere kumulative effekter av marin arealbruk på sjøfugl og trekkfuglbestander. Et tema som er veldig relevant, også nå som vi skal bruke havområdene på i større grad på nye områder og nye måter med havvind og gruver og alt mulig som på bordet. Så veldig fint hvis du kan starte den da, Kate. Takk. This one will be a smooth transition to English. I hope everyone sees the presentation. Yes, so as Laila introduced, I will be talking today about the Norwegian Research Council funded industry collaboration project MARSIS, which is led by Tone Reitzen at NINA in Tromsø. I am a work package leader in the project and a researcher at NINA based in Oslo, specializing in seabird population ecology and population ecology more generally. Both myself and Tone are also coordinators for the National Seabird Monitoring Program, CPOP, which I will also mention a bit later on. So just a bit of background, interest in the economic potential of the oceans is increasing. Coastal and marine areas have become important arenas for industrial development, including offshore wind farms, shipping, fisheries, and agriculture, to name a few. There is a special need for spatial tools to assess the cumulative impacts of such anthropogenic stresses on ecosystems. But there are also some current limitations to existing assessments. For example, impacts tend to be based on expert evaluation, like sensitivity scores, rather than quantifying actual values.
Also, underlying ecosystem changes, for example, associated with climate change, are often not considered. Which brings me to the aims of MARSIS. So that stands for Marine Spatial Planning and Cumulative Impacts of Blue Growth on Seabirds. The aim is to develop a framework to quantify cumulative effects of marine activities on seabirds and also migratory birds more generally in the form of an app. And what you see here is the focal study area for MARSIS for which the app will be developed. And this will contribute to ecosystem-based management for marine space use and with the aim of providing a decision support tool for planning processes. And yes, that's the name, MARSIS app. Just to say, MARSIS is a collaboration between research institutes led primarily by NINA, industry management authorities and NGOs. And just to give an idea of the large number of active participants in the project, and we do really ensure this active stakeholder involvement through a dedicated work package. And stakeholders are involved in the co-development of the app, which I'm going to talk to you about today. Given the time, I'm not going to be able to cover all components of the project, but we'll focus on the way we're developing the app as an innovative method. But please see the website in the bottom corner there for more details on the project activities and results, in case I forget to say that at the end. So the majority of the work in MARSIS focuses on assessing cumulative effects of multiple anthropogenic stresses on 5 seabird species, with pictures of them here. With monitoring and tracking data from 28 populations across the North Atlantic, Northeast Atlantic. And this extensive tracking of seabirds throughout the North Atlantic is available through the International SeaTrack Program. And monitoring data of population trends, survival and reproduction are all available through the Norwegian National Monitoring Program, CPOP, which I mentioned before. That's just an example of the seasonal distributions of seabirds, which are monitored through these programs. So in MARSIS, we model the consequences of stresses for seabirds and migratory bird populations resulting from the following human activities. So you have offshore wind farms, fisheries bycatch, bycatch risk, oil and gas activities, shipping, and also climate change and fisheries competition, which are meant to reflect sort of broader scale ecosystem changes. So in the app, we visualize the distributions of seabird populations and stresses arising from different human activities and also their spatial overlap. We use the Halpern equation, I have the reference to the original paper here, to provide a cumulative impact, not sure you see my cursor, which relates each stressor, each population's distribution, there we go. Yeah, so each stressor associated with a human activity, each the distribution of each seabird population, and a population-specific impact weight, as shown here. And this will be available then as an online support tool, as I mentioned, where users can select stressors and seabird populations of interest, or just look at the overall cumulative impact for a given area. This is just an example of the visualization of overlap between fishery activity, from which we could estimate bycatch risk for seabirds, and seabird distributional data within the study area. But we then need to quantify the impact of this stressor on each seabird population. And I'm going to briefly go through the approach we use. So we use somewhat different approaches for spatially explicit stressors, as I call them, so offshore wind farms or fishing activity, compared to those reflecting ecosystem changes in the bottom box here, like climate change and fisheries competition. For spatially explicit stressors, we use agent-based models to study both lethal effects, for example, collisions due to offshore wind farms, or sublethal effects, for example, displacement of seabirds, again, due to offshore wind farms or presence of an oil installation. The outcome is a reduction in survival or reproduction caused by each stressor. For ecosystem changes, we simply directly model the effect of that stressor on survival or reproduction. And then in both cases, we use what's called a population viability analysis to provide a comparable impact weight for each population that we have data on, which is then visualized in the MARSIS app. So I'm going to go through quickly a small scale kind of case study to explain this approach.
So to test the model framework, we performed a case study for the proposed Trollwind offshore wind farm, which is the, as you can see in the map here, just outside of Bergen. And we did this for two species from two populations. And these two species are considered vulnerable to offshore wind farms, where kittiwakes are considered at risk from collision and guillemots are considered at risk from displacement. So we use the population of guillemots from Sklina, as you see a bit higher up in the map here, and kittiwakes from Ålesund. In addition to offshore wind farms and measuring the impact of that, we also included ocean warming as a stressor, reflecting ecosystem change, because warming ocean temperatures affect the prey resources available for seabirds. So two populations of two species and two stressors. Just to say a bit more about the impacts of offshore wind farms on seabirds, they can influence seabirds in various ways, either through direct effects of collisions or birds being displaced from areas they would otherwise forage in. And finally, an offshore wind farm can also be a barrier to movement, so-called barrier effects. And these can result in increased energy requirements or energy use as birds need more, need to move around more, basically, to find food. So it's important to note here that the knowledge of the importance of these effects on different species is very limited. So in MARSIS, we use agent-based models or individual-based models to estimate these lethal and also sublethal effects of offshore wind farms. And the outcome of this is basically a bit simplified, but a change in survival or reproduction, as we call breeding success for seabirds, as a consequence of the presence of this wind farm. To measure the effects of ocean warming, we directly study the relationship between historical ocean temperatures in the seasonal feeding areas of seabirds and their survival and reproduction, so the same kind of output. And then what we do as a final step is calculate a population-specific impact weight by comparing the population trend forward in time. So here's an example from the guillemot population from Sklina. So what you see in green is what we call a baseline model, so how we would expect the trend to go forward in time in population size, given that the offshore wind farm was not present. And we then include the effect, additional mortality, or the reduction in breeding success caused by the offshore wind farm. And this impact weight is then the difference between those two trajectories. And that's what we then visualize in the app. This is a very much under development mock-up of the MARSIS app. Just an example for the Trollwind case study. So users can select their population of seabirds that are of interest and also the stressor, or just look at the cumulative impact of, in this case, both. And here, yeah, so you see the Trollwind area outside of Bergen. Or just look at the effect of offshore of ocean warming. But as I said, that was just a small scale case study. To try out the approach, but we're now expanding that approach across stressors, that all of the ones that I mentioned at the beginning, and for the entire MARSIS study area. Just to mention, there's also a dedicated work package looking at the effects of offshore wind farms on migratory birds more generally, using a different approach, which unfortunately I didn't have time to talk about today, but please, as I said, check out the website for more information on that. And just to mention, we're going to be considering current and also potential future scenarios of human activities. So that's some work here that we're doing in MARSIS, which just as an example shows the current offshore wind farms, so under production in green, but also a scenario of future offshore wind farms for 2030, given a 147 gigawatt installed capacity. So we can use this approach to see how that would impact seabird populations. And with that, I want to say thanks for listening. Please take a look at the NINA report of the Trollwind case study for more details. And yeah, keep an eye on the website. Thank you, Kate. Again, it's one of these really exciting projects where you can both look at effects of things that are happening now, but also using them to simulate going forwards. Which is very important in terms of understanding our impact both now and future, and hopefully reducing that the negative impacts. Det ingen spørsmål her I chatten enda til Kate. Da kan vi kanskje vente og se om det dukker opp noe senere. Da var det klinkende klart. Så finner dere også mer informasjon på MARSIS nettsiden som Kate sa.
Kjempefint. Neste person som skal snakke er Manuela Panzacci. Hun er seniorforsker i NINA Oslo. Hun skal fortelle oss også om noen modeller for samlet belastning, men denne gangen litt mer terrestrisk. Og da kan du forklare litt mer om det. Vær så god, Manuela. Hei. So I'm a set of researcher in NINA. I'm working on landscape ecology, let's say, and we are very interested in the cumulative impacts of human activities on everything. We started small and we are now quite expanding to see how far this approach can stretch. But the point is that we are trying to find the underlying mechanisms explaining cumulative impacts and allowing to help a sustainable land planning, no matter the species in the case. So we're trying to look into the mechanisms of this concept. So we have developed in the course of the past decade statistical tools to quantify these cumulative impacts and to Manuela, illustrate. The, vi ser yeah? ikke presentasjonen din. We don't see the presentation. Oops. I do. So. Share screen and then you have to. Let me see. Okay. You have to accept. Once you share the screen, you also have to accept it. It's a two-step. You see it now? Yes. Great. Thanks. Great. So I said we developed in the course of some time in the past decade, we developed statistical tools to quantify these cumulative impacts because we want to put numbers on it. When you can put numbers on cumulative impact, you can also play with the concept and then you can do simulation. That's the power of models. That one thing is to just look at things. The other thing is to model them. And when you model them, you can actually simulate what happens if you change the underlying conditions. So you can simulate the effect, for example, of restoration or development or climate change. And hopefully we can support sustainable land planning in a concrete and meaningful way. So the concept is this. Imagine, so we developed it thinking about reindeer. So this is a mountain landscape in Norway. And you can see that there are hydropower, roads, ski tracks and renewable energy and whatnot in the landscape. And all these things per se have an impact. But the point is the impact of all of these is what matters and how many of each of these features there are. And not only all the impact of all this infrastructure, but also each infrastructure, for instance, a road, has an impact on two different things. And this is the challenge for ecologists. Usually it's measured habitat loss. So for example, you build a reservoir and you see that you lose so and so much habitat. Because it's flooded the area. But there's also an issue with fragmentation. So each infrastructure has the same time has two impacts on the two, these two aspects. And our job is to try to bring them together into one metric, because what happened is so far there were several disciplines, ecological disciplines to study these two aspects, habitat loss and fragmentation, but they were disconnected. So we tried to bring them together. And in this way, we think we can guide sustainable land planning. So for each of these disciplines, there were a lot of sub-disciplines like species habitat research or research on species movement or metapopulation dynamics, and also technical issues like big data, efficient algorithms, because we work at national scale at high resolution. And we try to bring everything together into one framework, merging this discipline into one. So I will explain very simply using a caricature. So this is not a model, this is just a caricature to explain what's going on. This is a caricature of the landscape in South Norway, Setesdal, around the 1900, where reindeer were roaming freely across large and undisturbed largely areas. Then a lot of hydropower reservoir were built. Some of you may know Blåsjø. And in addition to that, a lot of other infrastructure came up from a reindeer perspective, which are disturbing their habitat use. So cabins, roads, railways, and hydropower reservoir, and so on. So we are trying to quantify the impact of all of this. What is the impact of all of this on reindeer? So we did it in two ways. First, like in traditional ecology way, you quantify the habitat that is lost. So imagine what is black now is a caricature of what is lost. Basically, it's not available for reindeer.
either because they don't like it per se, or because they avoid the area around it. For instance, roads are avoided at a certain zone of influence around the road. And then there's also the quantification of barriers, which is very important. The same lake may or may not be traversable. The same road might or might not be crossable. So we try to bring this together. And if we look at what is the habitat that is actually left for reindeer, taking into account the habitat loss and fragmentation, is that green area that I highlight. And we call that the functional habitat. So that is the habitat that is left once you build infrastructure and you fragment the landscape. From a reindeer perspective, that's what is left. There is also habitat in all the other patches that are in between these black areas, but they cannot reach it. So if they cannot reach it, it's basically unavailable. And probably one of the reasons why piecemeal development of infrastructure has led to so much degradation of habitat for species is because we have not considered these two aspects together. If you just look at the habitat loss, you would quantify just the black area. But if you quantify the functional habitat loss, then you're talking about a very different scale. So what happened? Let's put a number on this. We can quantify this this green habitat. Let's say 100 square kilometers, for example. What happened if you build, for example, a new infrastructure in the middle of this area? Well, then we can quantify how much habitat that is lost that should be connected to the present range. So if you build this infrastructure, you would lose access to all the parts on top. Therefore, the cumulative impact of the infrastructure would lead to a 30 kilometer square kilometer left, less of habitat. In the same way, we can, for example, quantify what happens if you restore an area. If you focus on the middle of this figure now, we simulate a restoration event, and then you gain access to a whole new habitat that was not accessible before, was available, was suitable, but not accessible. Now we can gain, for instance, 50 square kilometers. This is to show that we can simulate what happens if you alter the landscape. So the workflow is this: you start with data as much as possible. For reindeer, we have fantastic data, but it can also be done with the expert knowledge or other type of information, as we have attempted to do. So the first two steps are to quantify statistically what is the habitat loss and what are the barrier effects, how permeable is the landscape. So this is the basic of the analysis. Once this is done, we have developed algorithms to bring everything together and connect each pixel of the landscape with each other pixel. So imagine thousands and millions of parts connecting each pixels. And then we assess, is it likely based on the quality and the permeability? How likely is it? And then we rank them. And we can make a kind of a map showing the more likely corridors and the more likely functional areas. So the areas that are at the same time good and well connected. So this is the core of the methodology. Once this is done, for instance, we can do simulation and see what happens if you remove cabins and roads, and we can simulate impact assessment and so on and so on. Just to show some results, this is real models for reindeer. These are the barriers. I don't expect you to read all this pie chart, but it's just to show that it's a lot of estimates, for example, on the effect of houses, what is the effect of the density of houses, how many houses you have per square kilometer, and what is the how long does it stretches the effect. Same thing for tourist trails, for cabins, for power lines, railways, baited deer, sheep, and so on. And of course, all the environmental variables like slope and land cover and so on. This is the same map based on, but it's indicating the habitat quality. So before we're seeing where are the barriers, now we see what are the habitat quality. And this is a summer habitat, for example. And it's also nice because once you have these numbers, you can actually, for example, separate the effect of human activities and natural factors. And once you do that, you have access to a whole lot of new information. We can, for example, simulate the habitat quality in the past. What if you remove humans? We can estimate what would be the habitat, like the green figure, what would be the habitat for reindeer before human came or before human started building infrastructure. And on the red map, you can see the areas where you have actually the most suitable resources. So for example, lichen in winter, well, this is a summer map, but suitable resources for reindeer. But at the same time, you also have high human impact. You would see that it's often close to roads and close to the periphery of the areas, but not only. There's a lot of high footprint in reindeer habitat today.
We have actually a dashboard where we can you can see for each wilder in the area, you can see statistics on how much habitat is suitable, but disturbed, suitable, and undisturbed, unsuitable, and what are the main impact factors, like what is the effect of roads, of cabins, of so-and-so in each area. And we have attempted some classification to support the ongoing process on the design qualities norm, which is a strategy to conserve reindeer habitat for future generations. So when we go to landscape perspective then, so until now I talked about just what happened in each 100 meter pixel without looking at whether when you can get there. So now we use these algorithms that I talked about, and these are the maps on the right that we produce. So the traditional maps are the one on the left, what is the good habitat quality, so where are the pixels that offer good habitat and where are the barriers, and on the right we see the connectivity maps, the network maps. So, for instance, focus on the area inside the red circle. You will see that on the green map, you have some good habitat patches. This is good stuff there for reindeer. However, on the black map, you see that there are big barriers. Therefore, reindeer cannot access the area. So on the right maps, you see that the corridors don't manage to get inside that area, and that area becomes not functional. So this is the same, this map tells you that, for instance, on the east side of Harangue, there should be reindeer, but there are no reindeer. That's what it says. And in fact, used to be reindeer until very recently. All these maps can be viewed in this web application. And there's also in the web site, you can also see example of scenario analysis. So we did quite a bit of analysis for reindeer habitat to simulate the effect of development, mitigation measure, restoration, and not for reindeer, on climate change. We did more than 80 simulations so far to test, for instance, the effect of removing cabins or removing building bridge over reservoirs, closing roads, and we did it in several areas. I show here just a few. And I show here how it looks like a simulation. This is a snow hepa. We were asked to simulate the removal of a cabin in red, a trail in red, and the road on the Schietveld, on the shooting range, and to see what would be the effect of removing all of this. Part of it has been removed, actually. So what happened is that if you remove this, you see that the amount of yellow habitat on the left and the amount of corridors on the right increases, and we have quantified the increase into about 33 square kilometers of prime habitat and into quite a bit of corridors restored. There used to be a migration corridor there that we see is quite weak now, but if you would remove those cabins, we see that it will become a major movement corridor for reindeer. We have recently, probably today, released a report on Rondane, where we were asked to assess the situation for connectivity in Rondane, which is quite dramatic because the population has been now split in two. On the northern bit, you see the GPS point in blue, and on the southern bit, they were asked to test several examples of possible mitigation measure. And this is an example for the removal of the Hitta Björnhulja. And we see that if you remove this Hitta, you would gain about 20 square kilometers, quite a good gain. However, the situation is quite dramatic in Dongan. So this is a big scale scenario for, again, in Setesdal, South Norway, where we want to see what happened when we built the hydropower reservoir in the 70s. And what happened is that we flooded a lot of area, like 100 square kilometers. However, the functional habitat that we lost for reindeer is much bigger because the good and connected habitat is about 220 square kilometers. And the amount of corridors we lost is quite dramatic too. And you see that now reindeer, if they want to go to the southern population, they have to really pass on that narrow point. You see this kind of yellow pinch point. where mitigation measures should be implemented. If we would remove, just for fun, all human infrastructure, we would get quite, this is what happened before human came in the area. It was a super high, super good area for reindeer. And actually the pitfall traps seems to, data from ancient pitfall traps seems to confirm that. So thing is, this is reindeer, but can you apply to other species? Well, we have this project called Green Plan, where we are trying to see how far we can stretch it to all other species, basically. And we want to also help land planning through the development of mitigation of the tools for land prioritization and scenario analysis. We are just trying, in this figure, I just show three species that we use as a test, moose, forest beetles, and pollinators.
And we chose this because they have very different data. Like moose has really good data, like for reindeer, while for forest beetles, we don't have data. We have very few data, not at the national scale, because all maps we do are national. And with pollinators, we have kind of a mid situation where we have some data, but yeah, the data are not as good as for GPS tracking data. So the point is we do all the map that we discussed before, so step one and two, and then we bring them together through a sensitivity analysis to identify the areas that are at the same time best and best connected. And we can also bring together the maps for the different tree species. So we can actually try, we have a prototype app, which probably I show in the next slide, where we can basically allow the user to put weight on the different species. Like you want to give more weight to pollination, for example, and less on moose, for instance, because there are trade-offs, of course, in conservation. And you can see what happens if you want to prioritize conservation of that species in that area, and adjust the amount of land that you would like to conserve. So this is the prototype we're trying to develop now. The aim of the project is also to collect all these maps for different species in the first ecological network database for Norway. It's an ambitious plan, but we're trying. And we also want to make this tool, as I said before, for identifying priority area for conservation or for restoration. The tool is online, you can check it here. Or some test maps can be seen, and the functionality of the prioritization tool is working, but now we're just doing it on test maps. The maps that we have produced so far is for moose. We just analyze them now, and the relevance of these maps could be, for instance, to identify area for wildlife passages. This is a moose map for winter. So in winter, moose come down to the valleys and very close to roads, so it's very high risk for collision. And these maps can be, they have a resolution of 100 meters, and they can be used for identifying areas for wildlife passages, for instance, among other things. And they also give a very nice national perspective. For instance, we know that there's a genetic variation, a difference between the southern and northern population of moose. And you can see here that there's a disconnect in there. So there's a kind of a barrier effect in the middle of southeast of Norway. So this explains, it can explain quite a bit of things. We also have a map for solitary bees, which could be used for conservation issues. And we are developing now a map for, we have developed a map for actually all species of trees in Norway. Here I show just a couple of examples. And we are making scenarios of climate change to see how the current connected range will move upward with climate change in the next 100 years. This is it. Thank you very much. Veldig spennende, Manuela. Dette er veldig fin grafikk som viser tydelig at det er ikke bare hvilken natur vi har og hvilken tilstand den har, men også hvor tilgjengelig den er for ulike typer arter. Og det er jo, som du viste, veldig viktig, både i hvordan vi velger hvor vi skal plassere infrastruktur og hvor vi skal restaurere for å nå miljømålene. Veldig bra. Det er ikke noe spørsmål her enda. Og du har jo gitt noen linker til hvor man kan finne mer informasjon, og så er det også din kontaktinformasjon. Så der kom det faktisk et spørsmål fra Nina Wik. Thank you all for really interesting presentation so far. This is more of a comment than a question. Manuela's presentation is really relevant for the upcoming IPBES assessment on biodiversity-friendly spatial planning and connectivity, which will start in 2024-25. Ja, det er et viktig poeng. Og det er det vi håper, at disse modellene og bruken av de på konnektivitet, at det gir et solid kunnskapsgrunnlag, ikke bare med hva vi har, men simuleringer og ulike bruksområder. Så kjempefint. Takk, Nina. Da går vi videre til neste og siste foredragsholder. Det er Benjamin Courtois. Han skal fortelle oss om noe helt annet.
Det er bruken av lyd, og hvordan vi kan ta i bruk dette som et verktøy også for å si noe om utvikling i naturen i Norge. Takk, Benjamin. Yeah, I'll continue the trend of English presentation. So my name is Benjamin Cretois, and I am a researcher at NILA working on AI and biodiversity. And I'll show you how listening to nature is helping us protect and preserve ecosystems. So first of all, I have some sound clip, and I would like you to listen to this one. It's a short clip. So this clip, this audio does not come from Norway, as you can guess, but has been recorded when I was on holidays hiking in tropical forest in Guadeloupe. What was crazy is that even though the sounds were coming from everywhere, I was not able to locate or see any animals. That's likely because I rely primarily on my sight, my vision. And so that's the thing, is like we often rely on our sight to appreciate and understand nature. However, there's another equally vital aspect that often goes unnoticed is the acoustic environment. Acoustic signals like the calls of wildlife, like bird songs, etc., are crucial in understanding the health and the dynamic of an ecosystem. Our vision, while useful, is limited in its range, and there are some ecosystem properties we can't simply observe. On the other hand, if we use sound, so sounds can propagate and they can reveal, like they can inform us about the balance of an ecosystem, the health of an ecosystem, and the interaction between the species. So the acoustic environment offer a really deep understanding of an ecosystem. So I would argue that it's as important to hear than to see. So the study of sound in ecosystem has produced a field of ecoacoustic, which is concerned with recording and analyzing the sounds of ecosystem, also known as soundscapes. So the field is not new, but the advances in AI and more generally technological development has led to the reemergence of the field. So a few examples of the use of ecoacoustic include like frog choruses that can be used as an indicator of rainforest health. There's also some scientists who study like the number of bird vocalization to understand how human can impact bird communities. But with ecoacoustic, it's also possible to track illegal activities like gunshots or chainsaws or even the driving of vehicles. So as I mentioned, the acoustic environment of an ecosystem can provide insights about its health. So here's a recording of here are the recordings of a pilot study we conducted in Norway. So the first sound comes from a forest. So as you can hear, there's quite some diversity. There's some bird singing, and you can hear more complex patterns, basically. And the second one is a clear cut. It's actually playing, so there's almost no noise. So it's easy to see which ecosystem is healthiest. Usually, acoustic diversity correlates well with ecosystem health. So the forest is obviously the more healthy ecosystem. So how do we collect the data? So the technology behind acoustic is a bit complex, but everything starts at the recording. So to record sounds, we must use recording devices known as autonomous acoustic recorders. So we deploy them in various ecosystems, and these devices are usually
designed to withstand harsh weather and conditions like snow, wind, etc. So we have this project, Sound of Norway, which is concerned with recording sounds across Norway, basically. So we use this device, the bug device, which is connected to a solar panel as an energy source. And then we deploy this at completely different locations in Norway, so we can study the diversity of soundscapes across Norway. So a few examples here and here. So as you can see, like, we have the bug device and the solar panel. So obviously we can't record during winter because there's more night than day. So the power supply is not providing enough power for the acoustic recorder. So once the sounds are captured, we produce an audio file. And then the real magic begins. So the sound is transformed into a spectrogram. So a spectrogram is basically a visual representation of the sound. And then the spectrograms are inputted into some AI models that we develop for different purposes. So we can develop some AI models for species recognition. So for instance, I don't know if you know BirdNet or Merlin, it's basically an algorithm which does species identification based on the song of a bird, for instance. But we can develop some other more complex things. So for instance, we can recognize human voices, etc. So we can design lots of algorithms. So as I said, species recognition, anomaly detection. So for instance, it's like the sound of a gunshot. So having an algorithm which is able to differentiate between the normal sound of an ecosystem and a disturbed ecosystem, but it's also possible to have algorithms which are custom made for deducing the health of an ecosystem. So basically, the analysis of sound provide a lot of insight and valuable ecological data. So like, how did we use it in Norway? So I'll walk you through two use case that we did. So the first one is a scientific application of ecoacoustic. So what did we do? So we collected data from Yellowstone National Park and also Norway, actually. So this data has been used to, so we took some of the data that contains snowmobile, basically. So we had to listen to quite a lot of data. And with this data that contains snowmobile in it, we trained a detector, like a snowmobile detector. So a model that is able to detect whether or not there's some snowmobile on the audio file. And then we correlated that with the number of bird calls. So when a snowmobile was passing, we observed that there was a decrease in the number of bird calls or the bird songs. But after the snowmobile has passed, we observed that there was a recovery of this number of bird calls. So basically, we were studying how human can impact the number, I mean, the vocalization of birds. So this has been published already. I forgot to add the reference. Another use case that is extremely useful for management is like tracking the illegal activities. So here we tracked the illegal driving of snowmobile in real time. So how did we do? So we had an acoustic recorder. I mean, we still have, okay. We have an acoustic recorder hanging in a tree. So this recorder is sending files to the Google Cloud. In the Google Cloud, we have a model that analyzes whether the file contains snowmobile or not. So how does this work when we have a snowmobile passing? So the snowmobile is passing, the file is sent to the Google Cloud. The Google Cloud, on Google Cloud, we have this model that analyzes whether there's snowmobile or not. Here, there was a snowmobile, so an alert is sent to the authorities, so they can react fast, basically. So this really allows for fast reaction. We get the result of the analysis within 2 minutes. So it's near real time. So the project has been conducted
in tandem with Femke Gelderbom and Tor Arne Reinen, both scientists at SINTEF. So now that I walked you through two applications, I'll talk a little bit about the future of ecoacoustics. So it's a field that's re-emerging thanks to technology, and it actually looks pretty promising. And it will, I think it will play a huge role in environmental conservation and research. So future developments may include, for instance, the deployment of denser and larger network, especially transboundary network, so continental wide network. Also, I guess, I believe the acoustic data will be integrated with other kind of data. So for instance, remote sensing data, citizen science data, etc. So we get a more complete overview about the state of an ecosystem. Also, we'll need to develop more sophisticated sound analysis algorithm for better understanding of wildlife behavior and habitat health. Another area that we're working on also is like creating complex algorithm with less data, because right now we have to listen to a lot of sounds to train properly an algorithm. So we're working on training algorithm with much less data. So we will address some of these points in a recently funded project. So that's an EU project, Biodiversa, co-led by Caroline and I, Caroline Rosden, scientist at NINA also. And so what we'll do is like we'll extend the network, the acoustic monitoring network. So we have this in Norway already, but now we'll extend it to the Netherlands, Spain, and France as well. With the data, we'll create some new AI tools for better understanding of an ecosystem based on acoustic, basically. And all this will be used for creating some measurement that we can communicate to the policymakers so they can make some more informed decisions. So the project will be in collaboration with Naturalis, University of Amsterdam, University of Toulon, and the Catalonian Forest Technological Institute. And that's it. Thanks for listening. Thank you, Benjamin. Veldig spennende bruk av teknologi og metoder. Vi ser kunstig intelligens kan tas i bruk på så mange positive måter. Og dere har jobbet med dette en god stund. Har jeg lært en ny terminologi, acoustic diversity. Som jo også kjempeviktig faktor. Jeg ser ikke noen andre spørsmål her I chatten enda. Gir det litt grann tid? Jeg har et spørsmål til deg, Benjamin. Det jeg lurte litt på var... du viste den der real-time cloud-applikasjonen på snøskuter. Det kan man sikkert bruke på mange andre ting. På forstyrrelser I naturen. Vi kan vel kanskje... Altså det var en type sånn varslingssystem. Men kan man ta det over tid for å vurdere ja, sesongmessige endringer og påvirkning? Har man noen simulasjoner på populasjonsendringer over tid for å vurdere hvor mye lydforstyrrelse påvirker arter, for eksempel? Sorry, can you? Yeah. I think if you could you look at these disturbances over time to see whether they affect a particular species more than others, or whether some birds might be disturbed, other birds don't really care. And see yeah. how this could affect populations over time. Yeah, completely. Yeah. So the importance is just to have some AI models that are able to
classify at species level. So right now we have tried BirdNet, but the algorithm is not doing, I mean, it's doing properly on some species, but really badly on some others. So I guess the next step, if we want to have the disturbance at species level, is to have some algorithm which are better at species identification. Then it's no problem to study how human can influence the species. Mm. It's just a matter of time and some money. Yeah, yeah. Exactly. I see Manuela has a hand up. Was that, it's gone? Oh, no, yeah, I have a question. Because I'm super interested in, the, in your work, Ben, and the thing is, I feel that this, I'm mostly interested in whether it is possible to, or far too utopistic, to create a soundscape of Norway. Because as you see, we work on cumulative impacts, and one thing that is common to all cumulative, to all impacts, is that they make some noise. They, I mean, they disturb us. I mean, a road has a certain effect on reindeer because it's a road and not a cabin. But however, the noise associated to all these things and how it propagates in the landscape is very important. And it's a kind of a common denominator for all the different infrastructures. So for instance, I would be very interested in seeing how the a map of Norway that shows the areas that are most noisy, for example, in the valley bottoms and not up in the mountains, because that also affects the zone of influence of impact of the different infrastructure and stuff. So how utopistic is this? Well, it's possible, but I think that would be really hard to have it across Norway, because we need the dense enough network of recorders, because then we need to take into account like sound propagation and all that to model the acoustic kind of the anthropogenic noise across Norway. But I believe that in kind of a case study area, it should be possible to do. I would love some model extrapolation, of course. I would not expect you to go all over Norway and model everything, but like modeling the effect of sound dispersal in valleys versus open landscape versus forest ecosystem versus... That's definitely possible. It's just a matter of having a dense enough network of acoustic recorders. I think you two have a lot to talk about. Yeah. That's good. Excellent. Thank you very much. There is a question here for Vegard. Nå går vi over til norsk igjen. Takk, Benjamin. Flere arbeider nå med å utvikle naturregnskap, men datagrunnlaget er varierende kvalitet og dekning. Fjernmåling, dyplæring skal kunne bøte på dette, men ditt arbeid indikerer at dette er et puslespill av utviklingsarbeid for å få landsdekkende data om økologisk kvalitet og funksjon innenfor naturtyper. Som ikke-økolog må jeg spørre om den utviklingen som blir gjort, om den utviklingen som blir gjort, som jeg oppfatter skjer for sekvensielt for hver naturtype og finansiering, kan brukes for hele landet. Og det er fra Eivind Brendhaug. Vegard, kan du svare den? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det er noe jeg egentlig har sett hele veien når det gjelder dette her med arealregnskap, at datagrunnlagene er varierende. Så det vi håper å få til er ikke at vi lager puslespill, men at vi lager heldekkende vegg-til-vegg-kart. Og vi har jobbet masse med våtmark nå. Det er noe på trappene på andre naturtyper også, og det er jo et arbeid pågående med å lage et hovedøkosystemkart over Norge. Så jeg ser det at skal naturregnskap fungere, så må vi ha gode vegg-til-vegg-kart. Så det er noe vi må prioritere, og jeg håper at det er noen som ønsker å finansiere det også. Men det er vel... kanskje slik at når du først har laget en modell og funnet fram til gode datakilder, og den kombinasjonen hvor du har med bakkesannheter og bruker eksisterende prosjekter som ANO, det kan kanskje gi grunnlag for raskere utvikling på andre naturtyper hvor det er lite dekning. Det kan det, men du sier det veldig sånn klart at annotering eller bakkesannheter, det er vel kanskje den Norge mangler litt for lite av på andre naturtyper nå. At vi må sette i gang en ordentlig dugnad for å få til gode bakkesannheter som kan brukes i disse modellene.
Spennende. Men vi opplever i hvert fall at det er veldig mye etterspørsel etter disse kartene og denne type informasjon. Og det er jo stadig utvikling, men det har også veldig store implikasjoner når man finner ut at man har mer av en naturtype enn man trodde, for eksempel. Og hvis vi kan kombinere det med data om karbonlagring og den type kunnskap, så endrer det andre regnskap som vi også trenger for både klima- og naturløsninger. Det er nettopp det det gjør. Spennende. Fint spørsmål. Da har jeg ikke flere spørsmål her. Hvis det er ingen som brenner inne med et spørsmål, så vil jeg takke for deltakelsen. Det har vært varierte og spennende presentasjoner. Og så ser vi at forskerne også finner nye ting som de kan snakke om og utvikle. Hvis dere ønsker noe mer informasjon, så er det bare å ta kontakt med enten forskerne eller meg selv, så skal vi videreformidle det. Vi har mange andre spennende modeller og prosesser på gang. Dette var bare et lite utvalg som skulle vise hvordan vi kan bruke den kunnskapen og visualisere og fremstille den på ulike måter for å vurdere effekten av tiltak og samlet belastning over tid. Tusen takk.